Nope, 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 nope. Good and that. Sound for a shoot me on the mean. Det er vel litt mer trial and error. No. Jaha. Oh.
Ja, ikke sant. Nope. Ja, ikke sant, selvfølgelig. Hvorfor kommer vi da om all the time? Ikke sant. Her er vi. Ja. Mm-hmm.
Let's go. Bra, nok i frystjern. Helt nesten med dine. Skal du være med en runde etterpå? Frustrasjonen er ikke... Det har ikke kommet over frustrasjonen helt ennå. Og det kan jeg forstå. No! Hello. Hello. Nei, jeg var litt på om jeg skulle spille det her eller Tarkov i dag. Og se hvordan det går, om frustrasjonen holder seg, eller om det bare er dritt i dag også. Go all beat. Go all beat. Helvete altså. Ja, fikk en. Har det blitt noen farming simulator opp her? Vil du være med, eller?
spilt i ja. Jeg så på The City Skylines, tenkte det så ganske fett ut, men... Jeg vet ikke om det noe for meg, altså. Jeg tror ikke jeg har tålmodighet til det. Come from long. Bones, on your right. Det blir fucka. Maybe not AFK. Yay! Blue or yellow, take the Galil. Armor fatig er ute. Det tok så lang tid. Why we push? What? Jesus Christ. Det var en frosk som hoppade runt hörnet. Jesus Kristus. Nice. One second, banana. Very low. Planter A. Jesus. Jeg leser på. Det var voldsomt. Du måtte det. Idiot.
Sorry. Looked at the minimap. Нас хп у чувака. Было 15. English, brother. One mid. Nice. One against two. Now Peles. Two mot en her, så vi ser hvordan det går. Er på diska? Jeg kom på diska da. Hallo. Ja. Vi ser hvordan dette her går da. Jeg kikker på nå og ser hvordan dette her går. Ja. Jeg føler det er ikke så mange som ser på meg når det er full. Det er jo full... Det er full major turnering, eller sånn open invitert turnering, så... Ja, sånn jo. Sånn, dæven! Det går greit, dette. Ja da. Jeg kjører XM, litt XM power. Ja, ja. Er, ser om noen lyst til å løpe opp banana. Få se. Ja, jeg viser deg den gardinen jo. Ja, de gutta her løste biffen, disse. Vi burde jo ikke tape dette når vi er 5-4, men vet jo aldri. Nei, det vet jeg aldri. Galil der. Vi må fight den Galilen din. Jeg gør fin da. Hvorfor pusher de B så jævlig? Det er lov. Da fikk jeg Box og en Nova. Ja. Jeg fikk en sånn revolution case. Ma bones. Jeg spilte alene en gang, eller en dag. Og da fikk jeg det. Ja. Church. Og kaffen. Ja, men dette går jo, denne gamen går jo som det griner, dette. Oi, 2-3 AVP, da. Det er offensivt. Jeg driter med det, men altså.
Helvetes AK spray, altså. Outside of apps. Galil da? Ja, jeg burde spille litt mer Galil, altså. Den fungerer mye bedre. Jeg synes Galil blir litt bedre. Så fort jeg liksom har skutt de tre første skudda med AK-en, så mister jeg det fullstendig. Ja, du gjør det. Så jeg vet... Men nå taper jo for at det er jo noen som skal ha... Alle skal ha AWP. Ja. Save! Jeg tror kanskje han vil at han skal save. Falt over en, han karen på laget. Internet. Ja, internet. No more internet. Og så er det pause igjen. Det er alltid pause hele tiden. Kona sitter og spiller Assassin's Creed. Jævla f***ing grad. Mann er og ja, hun er sinna. Det må til. Nei, det må til, ja. Ja, det må til. Nå sitter hun hjemme seg i en busk og venter på at noen skal gå forbi her. Hadde ikke lyst til å være med han. Nå roterer jeg da, se om jeg kommer... He's true arches. How? Helvete å komme han seg gjennom der. Nice! Jeg spilte med et lag, vet du. Mm. Og så skulle vi vrake map. Og så sto det der det ble spilt mest, og det var på Mirage. Mm. Ja, og det tok de stemte på, da ble det Mirage. Ja. Og etter det så tappet de. Det er litt ja, nei, jeg har en følelse av at det er mange som ikke ser så verdt på hva de velger. De bare velger, og så, for at de har lyst til å spille et map, og så ser de ikke på at det andre laget har vunnet alt de har spilt på det mappet. Nei, de gjør ikke det. Det finnes jo sånn der, hva heter det da? Det er jo inn på en nettside der du kan spille med folk fra Norge og Sverige og sånt. Ja, e-sportale. E-sportale, ja. Ja, jeg har testet e-sportale, men jeg synes det er så jævlig stort. Bomb apps. Det tar så jævlig lang tid å få match der. Åja. Faen, de gutta jeg spiller med her, det er... Jeg trodde de var ganske bra igjen. Nei, ja. Så du har prøvd DS-portalet, ja? Ja, jeg har spilt på DS-portalet. Åja. Og det fungerte helt greit, ja, men... Jeg blir så ut på modet å sitte og vente på ting. Eco-idiot. Eco-idiot. Det kan du være fæl. Mm.
Jeg hører ikke på deg, det er helt klart. Det er ingen som gidder å høre på rusere. Nei. Ta med granaten min og pistolen min, ja. Perle med granaten min der. P2-50. Ja, ja. Ikke løp foran meg, da. Tåka. Han pusher, han er død på... Nei. AVP, watch out blue. Da har vi 4 HP. Vi ser nå om dette går. Men klarer vi ikke å holde en jævla sight en gang, eller hva som skjer det? Oppi der med... Oppi apps, ja. Ja. Oi, der står 2. Ja. Det er sikt nå for Gud. Det er Jesus Kristus. Det er jo på det andre laget, så er det jo helt klart at det er 2 stykker som gjør det bedre enn noen andre. Ja. Det var jeg og A&D som gjorde det bra på laget det jeg spilte på. Jeg var nesten på toppen, jeg. Ja. Og fikk mest kills. Med bare Galilen, nesten. Oi, de henger her. Nei, så mye, se her. Og så står det en der, vet du. Ja, det er alltid sånn. Jeg har ikke Galilen her, jeg får... Ja. Kjøre M4. Ja. Oi, han kjører auto, ja. Det er jo trist. Auto. Autosniper. Se da, om det... Jeg gjorde ingenting alt. Rolig. Pusher blå er død, eller? Det er 2 igjen. Nå døver det, da. Nei, det løsse det. 6-6. Ja. Da er det jo bare å gjøre et eller annet. Jeg vet ikke hva, men... kanskje en liten tekni? Brother? Nei, vi gjør sånn vi. Vi gjør sånn vi. Jeg må inn i den jævla seien, jeg. Du må hjelpe meg for å takke i mikrofonen. Ja, skal jeg gjøre det. Ikke stopp da. Åh, Jesus. Oi, du bare... Ser du gjennom veggen? Hva skjer det? Kommer du å komme her? Åh, jaha. One banana. Det var ett skudd, det, ja. Hva er det som skjer med de gutta der? Er de helt syke, eller? Ja. Men blei disse øverst på lagene, så ble det plutselig jævlig bra. Hm. Ja. 17-17. Hm.
Løp som vinden. Til B. Ring. Det er offensivt fra 8 mil med den der kråkekjeppen han har i hånda der. Ja. Ja, der sto den. Jaha, jaha. De kjøper de, ja. Rush B, maybe? Nei. Det gjør vi ikke. Come on. Ah, ja, jeg fikk assist i hvert fall da. Ja. Nå er det 2 igjen. Dette burde gå. Ja, det må i hvert fall gå. Venter man på? Nei. Ser ut som en bot, jo. Ja. Da gliler vi oss videre, da. Skal vi se sånn det går. Det tror jeg kommer til å gå greit. Min Phoenix Connection. Hei, General B. Ja. Nå har jeg søkt på jobb bort i Tønsberg. Ja. Det blir bra det. Hva har du søkt på? Som skogsmaskinfører. Ja. Spennende da. Jo. Er det i trefelling og sånn, eller er det... Ja, det er kanskje litt grann en trefelling for hånden av oss selv. Mhm. Men for det meste så er det i maskinen av oss da. Ja. Let's go B again, or? Russer og hopper rundt hjørnet og 360 nå-skåper alle på laget. Der var han. Ja, når er det du får svar på søknaden da? Nei, i morgen tror jeg. Ja. Men er det mange som søker som det, eller? Det er vel noe som søker som det, egentlig? Ja. Jeg er egentlig opprinnelig maskinfører, eller anleggsmaskinfører. Ja. Jeg har tenkt at jeg vil jobbe i skauen for at jeg er litt mer friere. Ja, det er vel, har vel bare et område du jobber på, det er vel ikke noe sånn... Nei, altså, har du en kollega med siden av deg som kan prate med, altså? Så blir jeg skutt av de på laget mitt, altså. Er det mulig?
Rødt kort. Rødt kort. Og så går han av, og så er det ingen som følger. Det synes jeg er... kul løsning. Tre mot tre. Slip. Jeg har ikke tid. Han har ikke tid. Han har ikke tid. He has no time. Ja. Da er vi nesten, nesten nederst på lista igjen da. Ja. Da kjører vi en Galil-runde til, se om det går. Ja. Følte du ses i går, eller? Nei. Jeg var på trening i går. Det ble så sent før jeg kom hjem, så... Ja. Ja, klokka var... halv ti kvart på ti før jeg var hjemme, så... Da ble det så sent. Ja. One sandbags. Ah, kom igjen. Maybe change a weapon. Eller ikke gjør det. Jeg vet faen ikke hva det er jeg nå på siden på T-siden. Jeg klarer ikke... Jeg klarer ikke å ta livet av noe som helst, ass. Ja. I hvert fall når jeg spiller denne mappen her, hver gang jeg hamner på T, klarer jeg ikke å ta livet av noen. Åh. Oh. Jeg tror bare at det er jeg som blir for utålmodig, ass. Jeg tror jeg bare... Åh, er det? Men når jeg og du spiller liksom, men da går det greit. Jeg vet da faen om det går greit, eller hva det er, men... Vi får jo like, nesten like kills sammen da, nesten. Ja. Da fikk jeg en jævel. Ja. To jævler. To jævler, ja. Bra det. Smoka der igjen, da venter vi og ser om han sniker seg rundt hjørnet her da. Han har ikke tid til dette han. Kanskje? Det er hvordan dette går da. Det går vel åt skogen. Er det ikke sånn det er da? Det går greit nå, og så går det åt helvete siste to rundene. Ja, det går vel til helvete ut imot skauen da. Thank you.
igjen, ass. Fryktelig defensive. Ah, fy faen, er det mulig? Ikke sant? Hva var det jeg sa? Nei. Det var XM for the win. Ta med hagla rett opp i banen. Jeg lurer på hvordan sånn mest du blir rett på deg. Blir vi Mirage, tenkte jeg. Håper det. Håper det kan vite her. Jeg fikk jo brent ned på. Ja. Han er bare en igjen da. Han tar ikke... Han tar ikke fire eller fem. Yay! Hagla mi virka den. Bra. Go B again, or? I stay mid. Yes. You stay mid. Hvorfor måler han oss av fra sight? GG, guys. Vi vant og greier, Perl. Dæven. Dæven døtte. Kommer jeg på? Ja. Må vi se da. Sånn. Avslutt i hovedmenyen. Bare joiner du på meg, da. Trenger noen oppvarming, eller er det bare rett på... Rett på premier. Her, her er ikke noe kødd. Her er ikke noe bønn. Ikke noe bønn. Ikke noe kødd her i gården. Ja. Jeg tror jeg må få litt mer større musematte. Du må kjøpe deg sånn du har over hele bordet. Ja. Superdig. Kjøpte jo akkurat en ny... PC, nei, gamingpult. Mhm. På Jysk. Ja. Jeg er veldig fornøyd med deg. Ja. Er det den som har sånn headset opphengig og sånn, eller? Ja. Er det den som har sånn plate som ser ut som karbon og sånn? Er? Så har sånn bordplate som ser ut som karbon? Ja. Ja, samme greie. Ja. Samme greie, vet du. Og så har vi koppholder. Ja, koppholder. Ja, den hang ikke jeg på, for den hang av veien.
Eller? Ja, det synes jeg er gøy. Men jeg pleier å legge mobilen der, da. Ja, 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 det funker det. Ikke nuk, for den tatt med på. Ikke Inferno. Ikke Overpass. Ikke Overpass, det er helt riktig. Ancient eller Vertigo blir det da. Det ser ut som vi kommer til å spille Ancient. Ja. Kan det se ut sånn? Oi, har jeg høyest ILO? Det er ikke bra. Det er, det er ikke bra. Det ble Vertigo, ja. Ja. Nummeret før denne PlayStation-kontrollen går gjennom TV-en her. Oish. Han tok meg to ganger. Hello, team. Howdy. Hello, team. Hello, team. Yo. Yo, yo. Let's go, A. Maybe? Can I get it higher? Higher? Du har bomba par, løp og plant. Ja da. Take your time, buddy. Very nice. Oh, I got 5-7. I got 5 on it. XM power, XM power. Ja. Jag tar en teknik här. Jag sparar på pengarna. Helt han. Hvordan jeg klarer å... Don't, please, pless. Hey. Where is the last one, maybe? Yay! XM, vet du, hagle er... Nå! No. Nå blir det ikke kødd her, da. Oh. Supergelilen er på plass. Yes. Uff, 21 kills, men... Ja. Push it to the limit. Takk for granaten.
shit, sorry mate. It's okay, AVP on site. Let's go B. Yeah. Yeah. Go. There's one room. Han har dette, han. Ja. Han har dette her. Ja, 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 ja. Det blir for lett, vet du. Det er bare tre stykker. Det er for lett. Ja, det er tre stykker, jo. Det blir for lett, vet du. Nid. Jeg tror kanskje de har rotert inn på B-site de også. Det er smart, vet du, å rotere inn på A1. Det er smart. Ikke gjør det der da, for da hører de det. Bra. Bare gjemme seg. Nice. Nice. Too easy. Too easy. Det blir for lett for den, ja. Very many clutch moment. Yeah, this is all you can get from me. Now I'm gonna suck, man. That's okay. I know the feeling. Now it's your turn. No. Jeg tror han uninstallet. Hæ? Jeg tror han skrudde av PC-en sin. Ja, han vil ikke mer. Did you make him turn off his computer? What do you mean? The guy that left, I think he turned off his computer. Yeah, maybe. Oh, he's back. He just toggled on. Yeah. Yeah, maybe he turned on the cheats, man. Go, guys. Go maybe B steps. Let's go, my brother. Yeah, sure. One more top stairs. Behind. Plan. Le plan. Yellow, go plan. Throw the bomb. Okay, I'll cover behind. Nice. Very good, altså. No. Men det var den AK-en igjen, da. Jeg mister faen meg helt kontrollen i AK-sprayen. Hver gang, ass. Jeg har 5 kills over meg, da. Jo, men jeg har ikke drept noen. Jeg har drept én med AK-en. Åja. Come on, let's go.
maybe rotted one was behind, or? But dead. Nice. Kurva, almost whole round for him. Yellow. And they are planting A, so we should keep them busy. And everywhere on site. Pass bak da, power pass ramp. Veldig bra. Du gjorde det? Ja. Nei, det er ikke sant. Og så får jeg dem tilbake hver gang. Terrorists win. Her er han her. Maybe go A again? Green, do you need a weapon? No, I use the XM power. Okay. Yeah, let's go away. To get flashing them. Nice. Det er det jeg sier, XM power. Den er, det fungerer det altså, bare faen. AVP very low. Jeg så det ikke jeg før jeg kom bak meg da. Nei, sånn er det. Fast A or slow A? Fast A. Okay. I'm gonna flash. Ah, okay, hey, sorry. So I won't flash. Maybe one more behind. Heaven. Nate. One ramp, short, watch behind. Oh, one ramp. Nice. Nice try. Nice try. Guys, go maybe for me? Yeah, maybe.
hvorfor ikke? Ja, kanskje gå fast A eller B stairs. Uff. Kurva, he tapped me. Nice try. He was defusing. Repeat, please. Who wants? Green. Drop me, repeat. Oh, we lost three in a row. Let's fucking get some. La oss gå av. I'm gonna watch back, guys. AVP, A-ramp. I'm watching back, don't worry. Can you nade it? What is going on? Dette som startet så bra, Paul. Jeg vet det. Hvor du er den? Cool, I'm so fucking bad at this game. Go full of bisters.
One close B stairs. One on site, low. Three side. Maybe we should switch? Smoke and go plant. Ah, kurwa, nędzny smoke. Nice try. Fuck me. That's the right, that's the right. Yeah, this guy is good. This green from their team. Go for him, maybe. Did you say full A? Yes. Let's go. I fake B stairs. AVP again. Det hver gang også den AVP på. Don't go the AVP, so try B, mate. One more. Can I get bomb? Okay, I'm going ladder. Go away, go away. One, one B. Yellow. Second. Good plan, orange. Be clear. Nice. Super, super. Ooh. Good job, team. This time for me. Du var flinke, de har en... Ja, de hadde. Ja, synes du var flinke hele lenge, da. Ja. I go B. I go A. I'll go mid. Si det er en følelse av at vi går middag. Ja, bare si fra hvis den går, si fra hvis den går da. Mid, mid. Mid. Full mid. Nice. Dead or not? Mid.
Ty. Uff. Kurwa ma. Don't say sorry, we're all dead. Echo rush mid or? Yeah, echo. I go B. Oh, nice. Maybe mid, together, yeah, it's echo. Go all mid, stick together, it's echo round. We have to get as many kills as possible. B. One low. B. Bomb has been planted. Planted at B. One low. Nice. Guy. Good eco. Yeah, 4 kills. Kom igjen, vi kan gjøre det. Hey, boy. At least one A. One lower business. Please win this round. Nice. Dårlig push fra meg, altså. Jeg skjønner ikke hva jeg pusher han der. En som har koblet fra. Oof. Nice. One more mid. Laying down smoke. One more mid with bomb. Mid? Yeah, mid with bomb. Throwing fire. Spiller for tid, det her. Han har annen. Han har hele annen.
Where? Are they fortsatt mid? One on mid. Yeah. Just play time. Oi. Kom nære. It's mine. Nice. Say. Bomb has been planted. Hey. Oh, okay. Very nice. Bomb has been defused. Dette er ikke noe av det fallet. Han er å koble fra på andre spillet. Okay, same split. I go with blue on B side. I go A. Yeah, sure. I'll continue mid. Jeg holder meg midten igjen da. På A og B mid. One mid. Jeg holder midten. Bare hold A. Five V1. Ja, hvis de bare pusher mid 1 og 1, så er det greit. Ja. Toys. Men ja, vi kjører vel sammen igjen, gjør vi ikke det? Ja, det passer egentlig bra. Bomb prime. Veldig nice, altså. I didn't know they got a liver, so. Nå er jeg på 17, Paul. Du er på 10, ja? På 10, ja. Det er bond, nei. Ja, det er ikke noe. Da går jeg i sandbags her. Mit
clear. No, one mid. Rotate mid. Throwing smoke. Bomb down a ramp. Nice also. Purple, you still go mid? I'll go A. Bingo, bango, terrorist. Thank you, game, guys. Good game, guys. GG, thanks, guys. Good, good, good. Det var jo... Thank you for not being Russian. Likewise. Det var ikke verst. Hæ? Nei. Fy faen. Skal du, skal vi ta en til? Orker du en til, eller er du... Ja, jeg kan ta en til. Sånn at vi får tappet en runde også. Der, se, der kommer... Se nå, vet du, nå skal han ha frustrasjon. Nå skal han ha frustrasjon. Fy faen, kom i Discord da. Ja. Ja. Er jeg tilbake for litt frustrasjon? Tilbake til å få hodepine. Vi vant den runde med. Jo, det er bra. Mm. Og det var jo faen meg snille folk her. Det er ikke ofte. Nei. Nei. Skal vi bare kjøre på, eller trenger du, skal du ha oppvarming, eller? Nei, jeg trenger ikke det. Nei. Jeg skal oppvarme med Lito Company. Ja. Ja, veien mot 10.000, det går fremover. Og jeg er på den samme som det er. Ja, ja. Inferno, Nuke, har de spilt mest på? Jeg vet at Jonas har fryktelig lyst til å spille Inferno. Ja, ikke sant. Eller Ancient. Nuke. Sånn. Anubis eller Mirage, det er jo greit. Ja, det er innenfor. Også. De prøver å banne Mirage og Anubis alene, de. Mm. Da blir det Mirage. Tror du det? Nei, ja. Nei, jeg vet det. Hvis det blir noen Anubis, tror jeg det. Mirage. Mirage. Oi, de vil spille T-side. Du. Samme faen. Vi vinner det kvar, så det spiller ingen rolle. Ja, tror vi på at det kommer noe, kommer noe ny operation etter Invitational som er nå? Yippie, koko! Ja, hva sa du? At det kommer en ny operation nå etter at den Invitational er ferdig. Det må snart komme noe. Hey.
Alle skyts på alle. Hello. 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 Alle B, alle B, alle B, alle B. Let's go B. Let's go B. Orange play gamepad. Huh? Let's go. Full rush B. Kitchen. En super low på sak. Er det for hjelp? Det er spørsmålet. Nei, er det faen meg mulig? One is, one is it. Ja. One kitchen. Kom på venstre. Ja, han sikta, ikke så farlig å sikte på. Det er toksik, ass. Toksik teabag. Eko B en gang til, eller? Ikke Eko, nei. Ok. Window. Ja, det visste jeg. Hva er det som skjer? One push me. Hjelper ikke med Glock fra 700 meter. Han ene er jævlig low. Han er... Ikke sant, så rusher vi. Jækla feil. Ja, ja. Nå har vi penger da. Hva er det de gjør? Ok, en på site. Nei, på connector. Hvis dere kommer ut ramp. Kommer ut ramp. Under, under, under. Kom igjen. Ja, det er to stykker ute der. Bare plant. Bare for å få penger for planten. Er det bare vi tre som gikk A? Ja, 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 ja. Why the fuck didn't you go A with us? Stå? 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 You play with joystick with one button. Følg gjengen. Det er bedre å følge gjengen. Veldig low. Ok. Hvordan døde jeg der? AWP.
Men hva er det de gutta har? Han hadde SSG. Hvordan kan han han fikk jo ikke headshot på meg engang. What the fuck? Det hørte sånn ut. Jeg hørte dink-lyden på toppen av drappa henne. Ja, men det sto ikke headshot på... Men var du, hadde, var du skadet fra før da? Jeg var ikke så skadet. Hvorfor pusher du av alene? Åh! Purple, one side. Ah, jeg prøvde. I tried. Pro SSG. Ja, ja, ja. Hvordan er det å spille CS, Jonas? Er det... Hva skjedde med... Tror kanskje mister... Tror det skjedde noe med PC-en til Jonas? Ja. Eller at han bare... Orka ikke mer. Okay. Orange har det her, han. Nja. Gikk kanskje strømmen gikk hos Jonas? Ja, det kan gå til enda. Sjuggen har tatt strømmen, gitt. Merkelig. Hva skjedde? Nei, hele PC-en frøs. Da må du legge teppet på den. Den fryser. Det ble, alt bare stoppet opp, og så ble det svart skjerm, og så kom det tilbake, og så var skjermene 10 ganger så lysere. Og så kunne jeg ikke gjøre det. Flashbang hjemme. Flashbang hjemme på skjermen. Deilig. Kjører du AWP min, du har det? Nei, det er det tydeligvis. Åh, han kastet den til en med AWP. Det synes jeg er fresht. Ok. Det er en sniper der i hvert fall. Ja. 1, 2, 3.
one con. Two con, one low. True grenade in con. Fan vad han ska... Satan alltså. En på site. SSG. I helvete. Bara save. Bara se om du får save. Uff. Hur stor han där då? Selvfølgelig. Ja, vad ska vi göra? Vad vi gör galt? Ska vi gå A och smoke A? Då måste vi vara raska ute. Vi kan inte nöla, vi kan inte nöla ramp på så fall. Nej, då måste vi bara rappa ut. Vent med bomba. Ja, men så här är det inte. Hva er det han oransje gjør oppi Fallas? My dude, pick another position then, Fallas. Yes. You have no fucking sight on Fallas. Jeg har ikke sjanset. Men det er i hvert fall ute på sight. Han 415 etterhånd. Vi smoker og så roterer, eller skal vi fortsette ut på... Men hva, hva som skjedde nå, da? Jesus Christ. Men hvorfor går de mid hver gang? De her var ikke like flinke perl. Nei. Hvordan treffer jeg? Jeg stoppet skitet siden jeg trodde jeg treffet en ue. Greit. Ja, ja, ja. Hva skjer med at vi kommer så, mot så gode nå? Jeg vet ikke. Vet ikke. Skal vi... Skal vi gå B? Skal vi... Vi går B. Det er 3-4 personer på A, så det går ikke. Nei. Vi går sakte B. Slow B. Slow B. Vi rusher inn bak deg i hvert fall. Ok. De smoket for en søss smoke. Ja, det var veldig... Ok? Hvorfor smoker de under, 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 under. Hele tida?
Oi, oi, oi. Det er en kar. Jesus Christ. Se, da har skiter rett opp mot den. Mm. Men veldig Susanne på kar, ja. Raffins. Han er 12.000 da. Han har over 1000 timer da, så det er... Sa du noe, han har 12.000 timer? Nei, 1200. Nice, bare save off. Hva faen, altså. Nice. Fikk i hvert fall fire stykker, da. Ja. Men jeg skulle dødd på slutten der, helvete. Det var sikkert null. Ja, ja, ja. Skit samme. Men jævlig søst da. Altså, det merket jeg på Palace i sted også. Jeg gikk Palace alene. Det var ingen som smoket eller målet der. Så fort vi er tre stykker der, målet med én gang. Mm. Altså, man skal ikke smoke eller måle apps før man hører noe. Hva faen? Det var granat fra Connector. Jeg tok en på B. En window død. En connector, one connector, one connector. Go B. Ok. Go B. Ja, du så. Jeg skal prøve å bryte den litt. Maybe. Oi, du roterte de rundt deg. Vi vant. Yeah, ikke 13-0. Wehey! Endelig. Jeg tror bare vi må ikke rushe så fort, vi må bruke litt tid. Ja. Bare la de rushe på oss. Mm. For de rushet jo så veldig. Selvfølgelig er det comeback. Slow B, slow B, slow B. Jeg holder mid, ja. Faker mid. Don't make single, single noise. Skal vi se... Two window nå, AVP. To window AVP. De skulle det vært smoke her fra før, ja. Skal vi se om de smoker nå. Kom hit, Paul. Skal vi se om de smoker. Oi, han tok meg gjennom boksen på mid. Det tror jeg ikke noe på. Jeg tror faktisk de cheater. Jeg må be ikke være på A. Se, de pre-fire så perfekt. Det er jo helt sykt. To mot to. Gå og hjelp til gul. Go help me, please. Ikke sant? Nice! Jeg vet ikke, han gule gjorde noe. Det er kort. Ikke gærent det. 9-2, hæ? Fy faen, folkens. Nei, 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 nei. Det skal han ikke, så det... Skal det takke om for å være... Tre... Tre... Det er tre zoomers. Det er jo hvem som er best med AVP i den matchen her, og det er ikke de. Jeg sitter vanligvis to window, så veier jeg på hver side.
rusher de, eller? Ja, de rusher. Ja, bare la dem rushe. Men så har jeg ikke peak det. Kom til B med meg i snakket. Jeg er ganske sikker på at den går under. Jeg kommer bak oss, tror jeg. Med pære kommer. Ja. Ja, da har vi opening pick på A2. Ingenting car. Ja, en short. De knuste vinduet. De tok vinduet. Short. Ja, herlig. Kitchen. En igjen. Glass City. Nice! Jeg var på A'en. Ja, så fort de gutta begynte å spille litt, så var det jo, var vi jo på G. A, B, F, G, R. Det var det oransje med. Da. Ja. Bare gå short med det. Ja. Det er... En til på, en til her. Hæ? Pompei. Bare trekk tilbake til A om du kan. Don't pick him, blød. Hvor er han her, han? Nice. Er på mid. Top mid. Ja, kommer connector. Du burde holde en up angle mot connector. Og på box eller noe. Eller så ta, får han kontroll. Der, ja. Jeg står skyggen. Mør der. Det er mye bedre å ha en off-angle enn... Ja, jeg glemmer... Nå er åpen. Jeg glemmer disse angles-ene, jeg vet. Vanligvis så ser jo folk først mot setet. De ser ikke opp på boksen der. Let's go. Ja, flash av. Fartsby. Fy faen, jeg var beter. Herregud. To stykker, jeg. Herlig. Den siste får du ikke anta. Den funker ikke. Feil. Hvor er den ene? Hvor er den igjen? Gullfamas. Ja. Ja. Det går rett.
en paus. Hvor går skuddet? Er det faen av mulig? Hva har skjedd med det spillet siden jeg sist spilte? Kan du huske at M4 var så jævla dårlig? Hva i helvete, altså? Kanskje jeg kunne fått litt hjelp da. Begge har shotgun, ja. Ja, men XM'en er ganske... Ikke Nova. Ikke Nova fra den avstanden der, i hvert fall. Er han dum? Ja. Se der, ja. Hva er det han gjør? Ikke pick alene. Pick together. Pick now, yellow. Pick now. Eller pikk på søndager. Altså nå, eller pikk på søndager? Ja, pikk, ikke pikk nå, pikk på søndager. Ja. Jump shot. Se den fine jeg ser den XM'en der. Oi, han trappen i huet. Han er one shot med jævla pistolen. Kom igjen nå. Er han dum? Hvorfor? Kan jeg ikke bare ta fram den jævla pistolen? Hvis de dør nå, han er one shot. Han stepper som en jævla gud. Jesus, you guys are so bad. You peep all the time. Alone. Why? You die. At least I'm in a country where there's no bomb. Nå kommer de snart å skyte deg, vet du. Men hvorfor går de ikke sammen? Hvorfor er vi russere hele tiden? Det er det. Speed. Ja, one mid. Nei, under kanskje. Det er under. Ja, det er en mid i hvert fall. Ja, de småka connector nå. Hvorfor roterer du, gutten min? Hæ? Jeg var kødda. Det er connector. Fy faen. Fikk da. Bare du ser litt rann vekk, så kommer de. Ja, det er det. Ja, de cheater. Det er fama. De har jo fama reaksjonsteamet som en fama. Det motsatte av en jævla dårlig dyr. Igjen så kjenner jeg at det blir en lang snur før jeg spiller CS. Kanskje en uke eller to. CS. Det har jo blitt så... Jeg føler det blir mer dritt og dritt for hver gang jeg spiller den. Jeg har håpet om at de liksom snart skal være ferdige med alle patching og sånt, at de er... B. It's B. Come on, me. Hvordan vet han at jeg kommer der? Har dette Paul? It's A. B. Det er B, altså. Yeah. Jeg bare sier det. Da har du perl. Da blir det for lett, vet du. Hvor satt han der? Hm.
siste runde av Nova da. Конченый, что ли? Конченый. Тебя никто не трогал, ты оскорбляешь. Я оскорбляю. Я I don't use voice chat, it's cringe. Don't be from Russia, it's cringe. Det en oppover der. Han hadde tydeligvis sånn runken syn. Det står igjen, midt med AVP. Bare dø og bli ferdig. Bli død. Dø og bli ferdig. Oh, shit. Jeg sa det, han går sikkert opp til window. Ja, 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 ja. Jeg var ikke gærent langt unna. Sånn, sånn, sånn. Alt er fire. Men. Nei, det funker ikke på CS, nei. Nei, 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 nei. Ja, det blir ikke mer, CS på deg. Jeg vet ikke, jeg er faen, altså. Jeg må jo bare få ordne fyler, for den legger så jævlig. Nå er det jo en hel hev med i Discord her, for nå er vi fem stykker, da kan alle bli med. Ikke bra. Bruno. Nei, nei, jeg får spille en runde til av selsen i går. Jeg blir med, forresten. Blir med? Bruno. Jeg blir med. Ja, bare henger på. Jo. Se her. Ja. Jeg lever. Hvorfor det? Komperativ. Hva med det andre? Skal jeg vente, jo? Jeg vet ikke om... Er dere ferdige, eller hva? Ja, vi er ferdige med runden. Men jeg tror vi vet ikke om... vet ikke om... om Perle Jonas blir med. Jeg blir ikke med, i hvert fall. Nei. Blir du med, Jonas? Jeg har lyst til å ta tidlig kvelden. Nei, jeg er ikke noe tidlig kvelden i dag. Vi snakkast. Det gjør vi. Ha det. Ha da. Hei. Ser dere på streamen? Hva har du sett på? Vinner da, etterpå. Du visste jo at du sleit på et eller annet måte. Nei. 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 Se og sånn... Hvem er det? Mandylandy? Eller Mandylandy? Ikke sant? Nå er jeg for gammel igjen, ikke sant? Nei, det er en av noen som er sykt kristne, da. Ja, ja. Visjon Norge. Ok. Som ja. Elsker livet i kristendom. Det... Jeg hater alle. Det er det samme, mann.
Det er jo kos det. Da brukte du veldig mye krefter bare på det. Mm. Det var veldig mye skam og skyld og... Skam og skyld. Stakkars. Mye på porno. Så opplever du at du får deg en sånn... Ja, let's play da. Men at det skjer noe med denne. Er det noen som blir frelst? En premier. Jeg er... Johnny. Gå til kirken. Jeg skal spille noe Valheim til jeg legger meg. Ja. Eller redigere. Redigere. Ja. Det blir tidlig i natta for meg, fordi jeg har vært våken til klokka 5 i 2 måneder nå. Så. Det er ikke optimalt. Nei, det er ikke bra for kroppen. Får jo kroppen. Sender du det du heter på... Hva er livet han fra? Ja. Hva er det du heter på høst? Det er samme Sundberg. Mm. Fikk du den? Ja. Der vet du. Skal jeg drønne på den da? Vi prekves. Ha det. Ja, dere er 12 og 14 tusen, ja. Det er bare å beklage på forhånd, det er jo... Neida, det gjør ingenting. Ja, faen meg nesten på 15 tusen, vet du. Man har jo bare tapt. Det er jo tragedie. Ja, han er sånn... Jeg var nesten på 10, og han er sånn fullstendig sånn solo-tap... Tap-rage-quit-moment. Skal vi ta bort Inferno og Vertigo, eller Nuke? Ja, de fjerner nok Nuke selv. Ja, de fjerner. Det samme er du her? Ja. Ja, bra. Ja, alt av hele vennelisten min, alt mulig ble borte. Jeg ble hacka på noen som prøvde å fjerne alle skinsa mine. Åh? Så alt, jeg mistet mye billig, men de fikk ikke noen to stegs autoriseringer. Så da hadde de lagd en trade, så heldigvis. Så ble ikke det borte. Slett alle spillene mine og alt mulig. Så, men de fiksa det via Steam. Så. Men ja. Det er kjedelig, altså. Ja, ja. Jeg skylder meg selv da, det er offentlig trading-profil, så bare, ja. Ja. Så. Thank you.
låter. Her låter. Håper de... Ja, de er russere, vet du. Ah, ja. Perfekt. Ja, ja. Perfekt. Ja. Ah, ja. Rush, rush me. Bare du må ikke si privet, for da blir, det fullstendig kommunikasjon på sånn... Da er det klikk. Ja. En barrels. Det er to water. En heaven. To heaven. To heaven. Nice. Da pass på at ADHD-en ikke klikker nå, man blir så utålmodig. Ja. Ja, jeg har egentlig ikke noen taktikker på dem her, så A funker jo alltid egentlig det da. Bare gå litt forskjellig long og banana og connector. Tenker jeg. Mm. Ja, de... Ja, vi... Det er en nærme bank. Nei, det er en toalett. Det er så jævlig flaks, jeg skjønner ikke det. Kanskje... Lønn på sight. Rotere B. Det er veldig lite tid, så... Ja... Ja... Vet ikke helt hva planen er. Nei, fuck it. Jeg har ikke peiling, han stoppet bare. Ja. Han ga det ikke å bli med. Han bare finner seg på det. Jeg skjønner ikke hvorfor han ikke bare ikke fulgte med, men ja, ja. Ja, men det er russer også. Liten IK, eller? Ja. De kjørte full by nesten. Ja. Bare gå B da. Eller... Hei, Kevin. Ja, av på Kevin. Faen. Jeg er to Kevin.
hva er planen hans, tenker jeg. Åja, satan. Ja, nei, men det gikk jo... Det gikk jævlig bra det her, for å si det sånn. Ja, ja, ja. Jeg vet ikke, de her er jo, ja, de er jo passe greit gode, egentlig. Franske spillere, 2000 timer, helvete. Ja. Ja, de er franskmenn. Go push long, go push long. Der var det han. Dæven. Ja, pushlaget funker sikkert. Ja. No stopping, klopp. No stopping. Klang. Oi. Ja, nei, vi får gjøre som russeren sier. Yellow, please. Go long. Han så vi russer. Det er en lang. Please, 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 please. Bare han faen var våpen mitt av, vet du. Go, go, go. One bank. Bank, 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 bank. I have one. Nice! Dæven! Til mye jeg klarte å skyte noen, det er ikke så gærent. Vi har faen meg ett kill, ja. Jo, men det er ikke... Det er mer enn null. Vet du, det du sier det der. Det kunne, kunne vært verre. Ja! Jeg sa ikke, jeg var ikke med mye, altså. Jeg sa ikke at det var med mye. Nei, men det er sant, faktisk. Han går B, han, ja. Det fant han ut av. Ja, nei, men det er greit, det. Åh, en connector. Selv om du tok av den her nå. Jeg føler vel taktikken at vi splitter opp for mye. Det føler jeg er en... ja, det er nettopp det. Vi går noe som... Vi er liksom noen av oss har fortsatt i spawn. Ja. Men ja, holde sammen, det... Bør vi egentlig... sånn juniorfotball. Ja, det er... Spark ballen i målet til de andre. Og så gir dere high five. Ikke skyt han på laget ditt. Åh, ja, nei, men det burde vi egentlig... Ja. Han bestemte seg. Du har det, bare tapp det. Ja, det er sånn, det blir så lett, vet du. Ja, men den farta her, så kommer vi kanskje neste måned. Den farta her, så blir dere bare save, for dere har ikke tid til en dritt. Ja. Men de russerne er helt på tur. Han har 10 kills, ok, men... han er jo fortsatt helt på tur. Ja, det er vel mer... jeg tror nok det er mer tilfeldigheter enn noe annet. Ja. Han har timingen på siden, tenker jeg. Ja. Faen, har vi ikke hatt... Go B. Ja. Go B, ja. Greit. Ok. Jeg er spi. Og da rusher vi. Da stopper vi ikke før vi er på site. Nei. Alle sammen. Utenom han som tok en liten parkour. Dekke en dritt, vet du. Nice. Jeg er på site. En i heaven, en i heaven. Bare blant med en gang. Det er ingen som har short. Vi kommer short. Nei, han gikk... Ja.
Han jumped han fra heaven. Monster. Left orange. Ja, der er monster. Heaven. Hoppa ned fra heaven. Og monster. Nei. Fuck. Det er helt riktig. Oi, sånn det. Hvordan er du doing? Hæ? Close, please. Jeg skjønte jo ingenting. Jeg kopierte siktet den der og russer. Og han har på sånn at siktet følger etter ryggen. Ja. Det er bare drittig. Det er vanskelig nok å treffe disse jævla greiene, om man ikke skal ha noe som hopper rundt på skjermen nå. Ja, det jeg skjønner ikke at folk klarer å spille med den gangen. Det er long. Det er helt sikkert en AWP long. Player 2, ja. Faen, hva kul den var da. Ta med seg bomba over da. Så det går B da. Så fyrer. Nei, vi bare løper da. Oh, ja. Nice. Se der, ja. Ja. Mark. Ja. Han tok med seg bomba gikk han. Det funker som bare det. Annen seg ikke her. Gjør velkom. Nei, hva faen? No chance. Ja, vi måtte ace. Ja, det hadde skjedd. Så jeg tror det var egentlig ikke greit å dø der. Jeg ble i hvert fall ferdig med runden da, det... Ja... Ok, det er 5-4, det er ikke ille... Nei. Vi er på T-sida. Hva er det? Ja. Kom. Ja, det er det han sa. Ja, stemmer. Ja, men da hører vi bare på det, ja. Det der, egentlig. På, kom her. Er du her?
som han skrev. Jo da. Lett beskjed. Der var han død, ja. Med bomba. Herlig. Han er rett utenfor short her. Vi har ikke bomba, så... Vi har ikke bomba. Long are clear. Det er bus der. Ja, bare, vi må bare komme oss ned, må vi ikke? Ah, en... Oi, der ja! Der var den! Ja. Ja, så nei da, så. Men... Det er såpass, ja, det er såpass, ja, ja. Ja. Skal vi... Lite penger. Nei, jeg ødelegger litt av han går alene. Ja, faen, han har jo ikke penger. Nei. Vi må bare gå B da. Ja, bare få det ferdig. Nei, han gikk da... Han gikk da til A. Jeg dør. Nøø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 ø
Ja da. Robba, Nuhungai, Amechnek, ja? Ja, men det greit. English? Please info, guys, what do you do? You don't give info, what do you mean? Jesus Kristus, i smoke. One long. Da fikk han info, vet du. Du blir nøyfa. Bak deg. Er det sånn? Nei, kødda. Men, ok. Vi vinner alle setemersene. Ja. Tenker jeg. Jævlig fin AK han har da. Jævlig fin AK han har. Den virka ikke da. Den virka ikke, men... Nei, det... var vel sikkert fordi den ikke var hans. Ok, nå er det game on. Ja. Nå er det game on. Jeg sier i første rang, maybe. Good talk. Nei, går jeg med deg. Ja. De går da... Vi får se hvor de går da. Ja, ok. Ja, greit. Da blir det også da. Perfekt. Ah, de kommer an. Åh, ja. Faen. Ja, bare trykk tilbake. Ny kommusikk. Say maybe. Åja. Oh, jeg er helt rå. Helt rå. Let's see. Se. Åh, oh, høy.
Ja. Kanskje utå... Nei, ok. Faen, ass, de der er... på. Da har vi Mr... Rullator. Ja. Ja. Det hjelper å sikte på det, Mart. Ja, det var faktisk noe av det første jeg lærte. Ja. Kjøre halv kaste ut. Ja, vi må kan jo nesten ikke gå eko heller, vet du. Kaster ikke ut folk. Halv eko. Ja, men P2 folk. Ja, parshal nahoy. Marshal da. Ja. Один килл за все игру. Это твоя мать, кстати. Ja, utanför taget. Heilhaug. Nekter. Oh, den var headshot, tror jeg ikke, ja. En under heaven og en short. Der var han, ja. De har spilt CS før de gikk ut av en annen lag også. Nei, jeg tror det. Det er i hvert fall ikke han der i gult lag vårt. Nei, at han har 11.000 og jeg har 8.000, da... Det gir jo ikke mening. Egentlig, jeg skjønner ikke hvordan sånne russere som det er får rank i det hele tatt. Personen er på. Personen er på, ja. Da har du jo ingenting å si hvor bra han gjør det. Ego-pick, ego-challenge. Går de B, eller? Nice! Jeg hadde nesten fått acen her, jeg vet du. Faen. Nå gikk det ikke bra for dem A. Går de B nå, eller? Det kan fort den der stack, ja, kanskje... Det er i hvert fall 3B. Ja. Kan en... Du kan etter. Så står det en og lusker da. Faen. Ah, selvfølgelig en short da. Er det short det jeg går opp? Der ja! Nå hører jeg en jobb da. Hvor er det som går av våpen på short egentlig? Kanskje ikke. Nei. Oi jævlig, ta våpen av oss du. Han er connected. Kan du løpe den last? Han er connected.
Nice! Nice, man. Nå har han våkna. Åh, våkna. Sank. You're very good. Keep up. Keep up. Kunne jeg fått et dropp? Jeg lager et dropp. PvP. Thank you, my man. Kan du ta Evan nå? Jeg kan... Ja, jeg er med her. Nice info, hva skal jeg si da? De skyter meg fra 8 steder. Hva faen? Skjønner jeg ikke vi er hvordan de får planta når vi står tre på vei. Oh, sorry. Den ser jeg ikke helt. Men. Men. Blir det MP5 eller XM4? Det er XM4. Jeg går connector. Du kunne droppe meg det egentlig, Osama. Ja. Dankeschön. B. Nice. Jag har bomba. Det har vi ikke. Vi har bomba her. Han på B. Der var han. Deilig. I can drop you yellow. Nei. Nei, det... Han ville ikke ha nades eller noen ting, så... Nei. Jeg kan pisse. Det er farlig, det. Party. Toilets one, going long. Hallo. Sorry. Det går bra, han er low. Han er kopp. Nice. Bra, bra.
Masse bøy. Det var veldig rush. Da var det ikke... Da var det ikke mye penger igjen, ja. Å, helvete. Ja, han har penger til det. Og så har han lyst til å drepe meg. Bare brukte alle pengene. Ha, ikke noe penger igjen, gutt. Nei, det er ikke noe penning. Ikke noe penning. Jeg synes jeg gjør noe så. Jeg kan ikke gå ned. One out of the turrets. Han var på... Han kom fra... De som vet ikke hvor han gikk. Jeg har playground. Det var en bra flash. Jeg bare kom inn at F, ja. Nei, ikke. Nei, kanskje ikke F. Det var kanskje 3 jeg kom inn. Helvete. Ah, ja. Ja. D-ranken heter 13 000 points. Fy faen. Jeg må legge meg. Ja, det er med. Jeg skal på jobb morgen, så... Takk for game. Takk for games. Vi snakkes. Hei. Det var bra för idag.